Ja, da tenkte jeg at jeg skulle gå gjennom den ene oppgaven på eksamenssettet fra 2013. Det første jeg kan gjøre da, er å lukke den tabellen, for den trenger vi se. Jeg viser dere oppgaven. Som dere ser, i utgangspunktet det du skal gjøre, er at du har en tekstfil med navn utgiftsposter tekst. Den inneholder nummer for en utgiftspost, for eksempel positive tall. Eller utgiftsverdier som er negative tall, som hører til den posten. En utgiftspost kan f.eks. være bilutgifter, en kan være vedlikehold av hus. De vil ha forskjellige koder, da, som dere ser her nå. Den første oppgaven det er at du skal summere alle beløp. Absolutt alle utgiftsverdiene. Det vil altså si kun de negative tallene, selvfølgelig. Og skrive ut den summen i en meldingsboks. Så det kan vi ta og gjøre. Her nå, da det første vi må gjøre, er å opprette et skjema som vi kan bruke. Da kan vi like gjerne ta et blankt skjema, og så går vi i design-modus. Da lager vi et navn, da. Oppgave 1. Sånn. Det første du egentlig trenger da, den skulle jo hente dataen fra en tekstfil. Den tekstfilen har jeg lagd på forhånd. Der har vi, her ser du, en fin ei. Der med to poster og litt utgifter. Ellers så trenger vi vel en knapp, så vi kan kjøre utregninga. Kan trykke på cancel der. Ta opp property sheet. Og sende merker. Kan vi gi inn for eksempel button beregn, kan vi si. Så kan vi gå til event. For vi skulle uansett vise den i en meldingsboks, så det er vel faktisk den eneste kontrollen vi trenger. Kan vi gå til onclick for knappen, trykke på de to dotter. Da får vi opp kodevinduet her. Det første vi trenger da, det er at vi må deklarere en variabel som kan holde et filnummer. Kan vi kalle det for FNR, for eksempel, for file number. Vi kommer til å trenge en string for å lagre filstien, og også en string for å lagre linjene vi leser ut fra filen. Og vi kommer til å trenge et tall, bare for å konvertere linja om til et tall, og sum, som vi kan bruke for å summere. Det kan være en dobbel, altså desimaltall. Først så kan vi angi fil. Og nå, den tekstfilen som jeg har gjort klar, den la jeg i samme mappe som den Access-databasen her. Så jeg trenger ikke skrive den fulle stien til filen. Men om den hadde ligget en annen plass på maskinen, da måtte du skrevet C kolon slash user slash og så videre. Men for mitt tilfelle nå, så er det nok å skrive talltekst. For jeg kalte filen min for tall. Den kan vi skrive her, for så vidt. Det neste vi trenger, det er at vi kan fylle den FNR for file number med et ledig filnummer. Det der er en funksjon som gir den et ledig filnummer, som har en plass å lagres. Så skal vi begynne å lese inn selve fila. Måten du skriver det på, da skriver du open fil, da filnavnet, for input. As FNR med den firkanten. Da åpner det på en måte på det spesifikke filnummeret. Så skriver vi while not EOF. Betyr at så lenge det filnummeret nå ikke når slutten, så skal vi fortsette å loope og loope. Og når den fila tom, da er loopen ferdig. Sånn. Det den her gjør, den sender line input. Den sender på en måte den linja, nåværende linja, da, fra fila inn i variabelen linje. Sånn. Og da har vi egentlig fått den variabelen, eller fått fylt opp linje med et tall. Da kan vi gjøre om linje til et tall. Fordi når du leser fra en tekstfil, så vil uansett om det er et tall, så vil det i utgangspunktet være string. Derfor kan vi skrive convert to double linje.
Da vil den konvertere den linjen om til et tall. Kan vi kjøre en test her. Hvis tall er mindre enn 0, da vil det være et negativt tall. Og det er jo negative tall vi vil summere. Da kan vi si sum er lik sum pluss tall. For da tar vi summen, den eksisterende summen, og så summerer vi inn det tallet som vi får i tillegg da. Det var alt vi trengte i den if-setningen. Så bruker vi funksjonen vend for å hoppe opp igjen. Og så til slutt, så er det da tilstrekkelig å sende den summen da, ut i en messagebox. Total summen var og sum, slik som det er. Da kan vi teste da. I utgangspunktet nå så skal det her fungere ypperlig. Kan vi prøve hvis vi går til form view, trykker på beregn. Da ser vi at totalsummen var minus 2463,4. Det skal vel stemme ganske greit med de tallene vi har her. Så da kan dere få lov til å ta en liten titt på koden igjen. Som sagt, vi trenger en variabel for å lagre filnummer. Vi må ha stringvariabler for å lagre filstien, pluss lagre den linja som skal leses ut hver gang fra tekstfylla. Vi trenger en variabel for å konvertere linja til et tall, så vi kan jobbe med den. Så trenger vi en variabel til sum for å summere alt sammen. Og det var vel egentlig det.